I dag så tenkte jeg skulle snakke om den snella som jeg har liggende her, Abumatic 460. Det er den første fiskesnella jeg kjøpte selv. Før det så hadde jeg nok hatt fiskesneller da, men det var da at jeg hadde fått eller lånt av far min. Den her, jeg har garantikortet her, den kjøpte jeg i 30. juli 1983. Av Gunnar Brukås på Brukås Sport, ser jeg. Jeg har ikke selve boksen å følge med, men jeg hadde passet på både brukermanualen på det, og på garantikortet, så det hadde faktisk liggende. Den snella her var da en ny modell i det året. Den er laget i Japan og ikke i Sverige. Den made in Japan her på undersiden. Og dette her er 460, kom, så vidt jeg vet, så tror jeg den kom det samme året. Og det var det året som Abu flagget ut en stor del av produksjonen sin, blant annet Alta Haspel og Lukka Haspel. Dette her er da en Lukka Haspel. Denne typen her, 460-modellen, den er basert på den modellen her, 440. Den 440 her, den er bygd i Sverige. Den kom i, jeg mener den kom i 81. Skal vi se, jeg har napp på nytt der fra 81 liggende her. Og ja, den kom som ny modell i 81. Og den ble da fremdeles produsert i Sverige. Så vidt jeg vet så ble Abumaticene og Cardinal snellene, som er Haspel-snellene, de ble produsert i Skåne på en fabrikk der som Abu da kjøpte tjenester av. Og i 83 så ble altså den produksjonen flagget ut for å møte konkurransen ifra først og fremst de asiatiske produsentene som Abu ser, som Daiwa og Ryobi, som vel var de største på den tidspunktet. Senere kom også Shimano inn i bildet, men de var bare så vidt etablert på det tidspunktet som et eget merke. Som sagt, modellen her kom i 81, den her ble kjøpt i 83, så dette her er på en måte litt sånn overgangstyper da. De har plastikkropp. Vi ser her at den her som har vært sikkert vært en god del mer bruket, den har en gråaktig patina nå, på grunn av oksidering. Mens denne her er mer lik originalfarga, spesielt ser vi det her på den siden som sikkert har vært minst i sola. Så ser vi at forskjellen på disse her er blant annet at den her er dobbeltsveiv, den her er enkeltsveiv. Og så ser vi at selve lokket på snella er da eloksert svart på den 460, nye modellen. Og i tillegg så er det en annen fargekombinasjon. Her er det da sølv eller stålaktig farge, hvitt. Mens her er det da gull som er bruket av. I tillegg så ser vi at den der knappen for å slå av og på baksperra, den er rød på den originale modellen. Mens på den nye utgaven så er det da lagt inn den der svenske riksvåpenet, som indikerer at Abu er fremdeles så, hoffleverandør i Sverige. Ellers er det stort sett likt, bortsett fra at 460 da selvfølgelig er modellen over i størrelse. Og i utgangspunktet så er dette her beregnet på det lettere fiske, og dette her får litt tyngre fiske. Den stonga her, den kjøpte jeg høsten før. Jeg har faktisk garantikort på den nå. Den kjøpte jeg på G-Sport i Bø, så den her, 15. oktober i 82. Så den, jeg vil tippe på at den kjøpte jeg sikkert på et høstsalg, tenker jeg. Dette her er også et Abu-produkt, Abu Plus 1132S heter den. Og
Det her da klassifisert til å være 2,10 lang, og den klassifisert 15 til 30 gram. Det som Abu kalte for fiske 2, fishing 2, stender på merket her, det vil si at den beregnet på litt tyngre fiske. Jeg tror jeg kjøpte denne stonga her hovedsakelig, for jeg ville bruke den til, jeg tror det var til gjeddefiske. Og denne snella her, som da litt større modell, da kjøpt for å passe til den. På det tidspunktet så kostet listeprisen på denne her, hvis vi ser på katalogen fra 82, da skal vi se der om ikke vi finner en listepris på stonga. Jeg tror det ligger på en rundt 220 kroner eller noe sånt noe. Skal vi se, så finner vi frem til retteplassen. Abu Plus, 225. Ja, det var 2,35 var det på det for fiske 2. Vekt 260 gram. Denne her, skal vi se, hvis vi sjekker i 83-katalogen, jeg er ikke sikker på det stedet priser der da. Jeg kan få se. Skal vi se, 460, så er det ingen pris der da. Nei, men jeg vil tippe på at den lå på sånn cirka 250 kroner den også. Der omkring. Der står ingen priser her. Veg 250 gram. Utveksling 4,1 til 1. Den hadde det som kaltes for vinkelutveksling, balansert innsveivelseseffekt, løsnøreoppfanger. Anbefalt snøre 0,30, kapasitet 100. Det stemmer det på siden her også. 100, mens på 0,25 så er det 130, og 0,35 så er det 80. Det snøret som jeg har på den imidlertid 0,20. Og det var fordi at etter hvert så det ble ikke noe særlig gjeddefisking på meg, tror jeg, så at jeg bruker den her etter hvert som hovedsakelig som en meitestong. Og grunnen til det er jo at den her er jo veldig enkel og i og med at det er lett å frikoble og kjøre på igjen, så er jo en sånne sneller for så vidt ganske greie til den slags bruk. Spesielt hvis du da fisker med mark i de øvre vannlagene og ikke fisker på bånd. Ikke at det er gærent å fiske med frikobling på bånd heller, men i alle fall så er det slik at da er det greit å gjøre det. Så det var vel egentlig den bruken jeg hadde den her til, i hovedsakelig. Når jeg har ser på fasilitetene på den her, eller på funksjonen på den, så er den jo da, du har her en sånn bremseinnstilling mot venstre for å slakke, mot høyre for å stramme. Nå er den selvfølgelig slakk, vi måtte ha den på lagring, så skal jeg ta og stramme litt, så skal vi se hvordan det er ferdig. Ja, høres greit ut. Fin lyd på den da, må jeg si. Ja, så er det når vi drar den inn da. Ja, den burde stått i stonga, men det virker mjuk og fin, altså. Tidlig på 80-tallet, når jeg kjøpte den her, så var fremdeles slike sneller det som du fikk kjøpt i butikkene. Det hendte du så haspelsneller i butikkene, men det var veldig, veldig sjeldent. Det var kun de best assorterte som hadde det. Det var liksom dette her som var normen, det var det som alle skulle ha, alle skulle bruke. Og best i klassa, det var Abu. Det ble regnet som det beste du kunne få tak i på den tida, innenfor den typen sneller. Allerede i 59 kom den første Abu-matikken. Jeg har her og Nappe Nytt fra 59, der de blir lansert. 4 modeller ble lansert da. Abu-matikk 70, 80, 60 og 30. Noen år etterpå så ble de endret navn på dem til 170, 180
160 og 130. Her har vi 59-modellen av modell 70, det som da senere ble 170, og som faktisk den snella som blir faktisk fremdeles i produksjon, altså 170-modellen fremdeles i produksjon. Riktig nok med litt annen, og ikke fullt så ergonomisk utløserknapp. Den her veldig ergonomisk og fin, men dagens modell synes jeg ikke er så god. Og her har vi modell 60. Ser vi på det, så ser vi at det er to forskjellige størrelser her også. Dette her er da på en måte T-svarende 440, og her er da T-svarende 460 i kapasitetsstørrelse. Det som var unikt for dette her var ikke bare at det var innkapslet haspel, men også at de hadde en funksjon her som ble kalt for synkro. Hvis at du førte håndtaket tilbake, og så fikk du da redusert bremsemulighetene på det, slik at du da kunne få ut mer snøre på, eller reduserte bremseeffekten med cirka, jeg lurer på 40%. Skal vi se til den her. Synkroslurring. Ja, stedet faktisk ikke. Jo, her står det her. Reduserer trykket av ca. 50% ved å føre sveiven bakover mot solen, og like hurtig kan full bremsefunksjon igjen fås ved at sveiven på nys føres fremover med solen. Altså, hvis fisken ruser ut, så har du da i stedet for å bruke stjernehjulet her for å regulere bremsen, så kan du da bare kjapt føre håndtak tilbake slik, og så vil den kunne ruse ut med 50% reduksjon, uten å måtte justere her. Og så kan du bare kjøre på igjen når den har stoppet opp og ruset ut. Så det var synkro, det finnes fremdeles i dag, men i dag så det vel, jeg tror det bare på trolling-snellene som Abu har det i dag. Hvis ikke det helt feil. Det har jo vist seg at når trolling-snellene kom med den funksjonen på 80... Det var vel kanskje på 90-tallet når det kom faktisk. Så var det vist seg at det var kanskje der det hørte mer hjemme da, på ambassadørsnellene. Uansett, litt om konstruksjonen her. Veldig mange har sikkert vært borti dette her, og kanskje hatt en slik type snelle som første snelle. Skru av lokket. Her har du tilgang til spole, og her er den som fanger opp snøret, den saken der. Må ta og holde inne sveiva for å skru den av. Sånn. Den ser sånn ut. Denne her, når den da blir når den da klemmer inn her, så vil den her trekkes inn i den posisjonen den er nå, med flatt med her. Og så når den da kjører på igjen, så vil den da bli presset opp her, og den her vil stikke ut. Jeg kan bare kjapt vise hvordan det ser ut. Sånn, slik som det der. Da stikker det ut slik at den ligger over den kanten der. Og så ser vi inni her. Her har vi på utsida så har vi en sånn plastikkflens rundt, og inni her så har du da en rand som da stikker, som da presset litt inn, som da gjør at snøret blir presset ned mot den pick-upen her, og som gjør at du kan dra snøret inn. Det var en periode, tror jeg, der Abu hadde 2 sånne pick-up for at det skulle være mindre slakt da, men de har jo etter hvert endret det slik at det bare var en allikevel til slutt. Her fremme så har du da en gummikant som da legges mot spolen her, åpningen, så snøret kommer ut av, så da låser snøret fast når du da trykker inn den knappen. Spolen er ganske smal, bakkant litt høyere enn framkant, og så det lagt en flens rundt her med noe flossstråd,
som skal hindre at det snøret da kommer imellom enten her eller på baksiden. På bakdelen så har du også en litt sånt mønster her som gjør at du får den der lyden når den bremser ut da, eller drar ut. Jeg har, som sagt, vi har lagt på 0,20 snøre på den, og det var for at i og med at den så smal, så betyr det at det snører ganske fort gjeng ned, og da blir det mye bremser, så du kaster mye kortere. Så ved å ha et tynnere snøre på, så tar det lengre tid før du kommer ned, og du får lengre kasteavstand, eller lengre kastelengde da, når du kaster med den her. Men dette her ikke noen kastemaskin i utgangspunktet. Jeg ser at det snøret jeg har på her, det er nok en sånn der gammel Hørgaard trippelfish-sak, tror jeg. Den burde vel ha vært byttet ut for sikkert flere 10 år siden, men jeg bruker egentlig ikke stonga her, eller snella lenger, så da kan den være på som et minne om gamle dager, da alt var bra. Så det er litt sånn noklete å tre på det her, du må tre det gjennom her, så må du passe på at ikke snøret blir liggende imellom her inne, sånn. Fin og grei mekanisme virker det som. Hvis vi ser i Natt på Nytt, 83-utgaven her nå, så kan vi kikke på hvordan en konstruksjon faktisk er. Jeg skal ta så skanne inn det bildet for seg selv, og så legge ut i stort. Men her ser vi også hvordan konstruksjonen er. Stativ var lett og sterkt og rustsikkert polymermateriale. Rustsikkert er det jo selvfølgelig, men det blir oksidert, åpenbart. Men ellers er det ikke noe nevnverdig slitasje på det, bortsett fra at dette er jo rent kosmetisk. Det kan godt at det finnes noe, hvis du bruker for eksempel slipepapir eller noe sånt, at du kan få vekk den oksideringen, men det vil jo komme igjen da. Presisjonsfrestet tannhjul gir vibrasjonsrik gange og lang levetid. Det tror jeg faktisk stemmer, for det var veldig lite vibrasjoner. Det var ingen vibrasjoner her faktisk. Baksparet her er jo av den gamle måten. Det er ikke noe rullelager her som så gjør det. Så her er det, nå er det A, nå gjenger vi snøre, eller så er det begge vegger, så er det på igjen. Så er det ikke eller jeg stopper ikke med en gang, det er litt anslagt der, og det er for at det er jo da på tannhjulet her, så er det da sånne hakk som da skal gå inn i. Veldig enkel og grei mekanisme. Funker så bare rakkeren, så lenge for det er rent mekanisk så dette her, så lenge materialet ikke blir utsatt for store påkjenninger, så skal det gå fint. Svakheten sånn sett tenker jeg kanskje er faktisk at det kan være innfestingen i det polymerrammet, men den ser ut til å holde bra. Den bremsejusteringen her på toppen, den er da rett inn mot spolen. Det er for så vidt fornuftig. Den såkalte balanserte innseiringen betyr at du har egentlig bare at det er litt bredere rotasjon, at ikke den er bare en stånga som henger i midten, at det er litt større, at de henger lenger ut på sidene, så da får du mer kraft og mer moment da, rett og slett. Så sånn var den her konstruert. Enkelt og greit, egentlig. Jeg kjøpte den sagt i 83. Den her, det tror jeg var første året for 460. Jeg tror 440, den, jeg skal sjekke i 82 her, bare for å være helt sikker. Jeg mener det at i... Det var ikke opp der, på måttekene. Der står den 440. Ja, her står den kun 440. 83 så står det 460. Det står på akkurat. Skal vi se på 84. Jeg lurer på om det kan ha vært siste året, så den var i bruk. Skal vi se. Abimatic 460, ja. Den var fremdeles i salg da. Og så kan vi gå på 85-utgaven. Da tror jeg den var borte, men jeg husker det.
Må se på det. Da finnes det en 460, men den ser helt annerledes ut. Den er da faktisk basert på, så vidt jeg kan se, modellen som kom året før, som hette noe sånt som 170C. Så dette var 84, ja, er det 460. Da ser vi at 460 da er i 84, så har den blitt fått sånn sølvpreg à la den her, bortsett fra at foten er fremdeles svart da. Og så står det her Power Torque Retrieve, det er den der balanserte innsveiningseffekten jeg regner med. Her har vi 117, nei det er litt annerledes faktisk. På den versjonen her i 460 her, så ser vi at en helt annen utløserknapp, mer lik utløserknappen her, men nå mer integrert. Og så har du beholdt denne her på toppen. Men så vidt jeg kan se, så er det ingen baksperrefunksjon her, med mindre den da sitter på motstående side. Det kan jo faktisk hende da. Den har bare sprinklet veksling, snurreponger, ja. Ja. Så det var betydelig at det her, den modellen her var da, med den gullgreiene, var altså da i utgangspunktet kun i salg i 83. Året etter 84 så kom det sølvutgaven, og det var da den siste utgaven. Så det her jeg skal ikke si at den er sjelden, det er den sannsynligvis ikke, og den er sannsynligvis ikke mye verdt, i og med at den ikke er laget i Sverige, men for samlere. Men han er nok kanskje ikke den mest utbredte modellen heller. Jeg tror nok at grunnen til at jeg kjøpte den i sin tid, eller valgte den her framfor noe annet, var sikkert for jeg synes det var litt elegant med den svarte, dype svarte fargen som opprinnelig var her, og den gulle detaljene som vi har da. Det er jo ikke gull selvfølgelig, men det er liksom, skal gi en visst eksklusivt preg da. Jeg har jo fått en masse fisk på den her. Det er nok kanskje ikke den snella som er moroast å få fisk på. Men den er ikke så gæren heller, og den har gjort tjenesten sin. Jeg har ikke brukt den nå på mange år, men altså den er egentlig bare til utstilling blant samlingene mi. Og etter hvert så har jeg kjøpt noe her på bruka, bare slik at jeg har begge modellene. Dette er jo den svenske utgaven, så den er for så vidt langt mer verdt også. Den faktisk ikke, altså den modellen her står faktisk ikke nevnt, så vidt jeg kan huske, i Daniel Scupions Vintage Fishing Reels of Sweden, som der de fleste andre abumatikere er nevnt. Der stopper det, så vidt jeg kan se, med 330, 350, 320. Så 400-serien er da ikke nevnt inni her av en eller annen grunn. Det er mulig at den her og var sett sammen av en sted built by Abu Sweden stund det. Så det stender ikke at den er made in Sweden, så det kan godt hende at den ikke er gjort i Sverige, men jeg tror at den er det. Han kom jo som sagt allerede i 81. Det er mulig at det var en testproduksjon som ble sendt ut av landet og ble produsert i for eksempel Japan, liksom den her faktisk til nattene. Det vet jeg ingenting om, men jeg ville tro at den her ble laget i Skåne på fabrikken som Abu hadde avtale med der. Så det var altså den første snella jeg hadde, som jeg kjøpte selv. Han er fremdeles fullt brukbar, slik som det er i dag. Men jeg har jo bedre alternativer i dag da, som jeg synes selv at både kastet lengre med, og har kanskje litt bedre føling med fisk og alt mulig sånne ting. Så det er ikke så ofte jeg tar fram sånne sneller, men jeg hadde i hvert fall mange greie opplevelser med det her, selv om jeg allerede året etter, i 84, så kjøpte jeg meg en Cardinal 752, og jeg tenkte jeg skulle prate om den neste gang i denne serien her. Takk for nå!